Vi har kommet i gang. The Tour Championship er for alvor i gang. Tiger Woods, han har kommet til det syvende hullet. Fikk akkurat en bogey på det sjette dessverre, så han har da falt tilbake på par. Men det er altså Stuart Sink og Patrick Harrington som virkelig spiller bra. De er 400 par begge to. Og Patrick Harrington, han har startet fantastisk. Han har truffet alle fairwayene og så å si alle greenene. Så dette her kommer til å bli veldig spennende. En seier til han, det har i hvert fall gledet mitt hjerte.